Men hei hei folkens, og velkommen til ny vlogg. I dag er klokka 14.02. I dag er det da lørdag 23. juli. Er det juli? Ja, 23. juli, og jeg har tatt på meg litt selvbrun ansiktet. Jeg tenkte jeg skal vise dere hvilken selvbrun der. Jeg har testet i hvert fall en uke nå den her, et par ganger opp. The Isle of Paradise, Cell Tanning Drops, Face the Matter. Jeg vil ikke ta et annet type. Det lukter veldig selvbrun, det kan jeg bare... Jeg synes det lukter veldig selvbrunig, synes jeg. Men når du dusjer, når du vasser ansiktet, så går det helt fint. Men den her er veldig, veldig god, men jeg vil bare si at det er uansett 1-12 dråper. Jeg tok jo 12 dråper, det ble litt mye. Jeg vil kanskje anbefale 1-2 dråper av den her, men... Den her får du kjøpt på Lyko, men hvis du ikke vil kjøpe på i fysisk butikk, så vil jeg anbefale det. På Home, hvertfall de selger den, har jeg sett, men jeg kjøpte den da på Sephora, ja. Så den her, vi anbefaler det. Den er litt sånn, den er veldig, veldig god, veldig farge. Jeg har da i medium, men jeg tror, når jeg har brukt den opp, så tror jeg kommer til å kjøpe den i light, for altså light, medium og dark, sånn at dere vet det. Men jeg tok litt mye selvbrunning, så jeg må også kjøpe huden min. I kveld, fordi jeg sa det på nytt. Sånn. Og jeg vil bare si til dere, vær nøye å vaske hendene, for se hva jeg har gjort med hånda min, og man skrubber hånda min og sånt, så det ser liksom ikke ren ut. Og jeg vil bare ta liksom den veldig innerst i hodebunnen, for å si det sånn. Og så vil jeg anbefale å liksom, det her som om jeg har fått i kremen din, en nattkrem deres. Sånn. Dere vet det. Men nå så snart så rydde jeg badet mitt. Nå håper jeg miste den her. Hvis den hadde blitt nust, da hadde det vært litt trist for meg. Men jeg som sagt, hvis dere så meg forrige vlogg, så snakket jeg om at jeg skal snakke litt med hvordan det blir med videoer, og jeg skal begynne på skole igjen. Nå så, det vet du hva, det brunnen er så rart, unntet det her. Nei, vet du hva, den selvbrunnen er må jeg faktisk vaske, ja, for det ser ikke ut. Det ser liksom, det ser ikke bra ut, så jeg må, det verste er egentlig, og så her, nesten så tar jeg litt mer her selv og drar det litt sånn, så det ser litt for her, på brynet og på nesa, nei, men nå så skal jeg spille inn fast, da testen min produkter, og så skal jeg filme noen hål, spolehål, som jeg er ferdig med det. Men det ser egentlig ille ut, men det er bare flekkete. Eller, men så synes jeg tok jeg litt for mye på selvbrunning, eller ansiktet. Men ja, jeg håper jeg kan redde litt det med sminke litt, sånn, det vil si. Jeg hadde snitt produkter som jeg kjøpte på Sephora, og som jeg hadde høpet, men ja. Jeg vet ikke om denne videoen her, men så synes jeg har den ikke kommet ut når denne videoen her kommer ut. Men snart så kommer det. Nye videoer. Jeg skaper meg oppe. Før jeg rydder rommet mitt. Nå så har jeg filmet den looken her. Kommer snart testet litt nytt produkt. Jeg klarte endelig å fikse da den selvtannen. Begynner med foundation, concealer og bronzer og blush og highlighter. Testet en ny fattig en ny kost. Men jeg skal ikke avslutte hvilke produkter jeg testet ut i dag. For det får dere egen video. Nå kan dere få det som litt stripe mine. Men jeg tror det skjer ikke noe spesielt. I dag, klokka er 19.27, og nå stemte jeg å rydde litt. Jeg tenkte egentlig å filme noen andre videoer, men jeg tror jeg filmer noen TikToks i dag. For det er lenge siden jeg har spilt igjen noen TikToks, men før vi gjør det, så må jeg faktisk drikke, for jeg er så tørst. Men jeg tror vi avflytter dagen da, og så snakkes vi i morgen, eller om for dagen. Hei, og god morgen, folkens. I dag er... I dag er det en basically... I dag er det da mandag. 25. juli, juni, juli... Jeg blander til juli, ja. Slå til 14.11. Jeg skal lage meg lunsj, men... Melger jeg hva det samme var det. Er Alpro. Jeg får en veldig sånn dårlig hud hvis jeg drikker vanlig melk. Vet ikke hvorfor, men kanskje ikke tåler så mye melk. Men den her, den tåler jeg. Den Alpro sin vanilje, det er liksom vanilje. Men det er med soya, så den er veldig, veldig god. Jeg har veldig lite igjen enda, så den er litt dyr, men jeg vil si at det er verdt sine 35 kroner.
også. Dette var resten av den melken her, så jeg skal drikke den opp. Men den melken her har jeg drikket neste år, og jeg liker den veldig, veldig godt. Jeg elsker i hvert fall den kaffen, det kan jeg anbefale dere. Det er veldig søt, men veldig god. I dag så har jeg egentlig ikke noe som står på, men kanskje jeg gir en video, en vlogg. Og da kanskje det, jeg vet det om ikke, fordi i dag er det veldig sånn, som jeg kaller det, deprimerer vær. Det vil si at det er skyete, og det regner. Så det regner faktisk i dag, så det er liksom ikke den beste dagen i dag. I morgen så står jeg til en venninne. Lenge siden jeg har sett henne på nesten over måned. Over måned siden jeg har sett henne, faktisk. Så det blir veldig deilig å se henne. Så det er eneste venninne min som er i byen nå. Her jeg bor da. Så må jeg ikke reise på sånn ferie. Veldig deilig fordi når jeg kommer for det meste mine veninner har reist på sommerferie. Så de fleste mine veninner kommer hjem er i august, og det er bare en uke, en til to uker. Så, ja, men jeg skal få møte med hun, fordi fredag så reiser hun, så da tenkte jeg vi møtes da. På tirsdag morgen, og på onsdag så står jeg på sykehuset og får ta noen blodprøver, siden jeg har begynt på noen medisiner, Retsi. Så dette er kanskje jeg skal snakke om i Q&A, eller kanskje denne bloggen her, som jeg kan si. For jeg må ta hver måned så må jeg ta sånne blodprøver som ser om jeg hvordan kroppen min reagerer, ikke sant? Om jeg kan sånn stå den. Men hittil så har jeg egentlig reagert bra, har satt legen min, sagt, men det får vi se den måneden her, fordi ja, de tre første månedene, frem til september, så skal jeg ta blodprøver på sykehuset, og resten av måneden så kan jeg egentlig ta den hos legen, så egentlig da. Men det jeg skulle si, det var at ja, etter det, så er planen å møte en kompis. Ja, det er egentlig det. Vi har alltid hatt, altså vi har liksom, vi møttes når jeg var i Polen og han var i Polen. På våre foreldre kjenner liksom hverandre, hvis dere skjønner. Da møttes vi alle sammen, det var veldig hyggelig, men det er lenge siden vi er bare jeg og han har møttes, hvis dere skjønner. Så det gleder meg veldig mye til. Vi har liksom planlagt lenge nå å møtes, så jeg tror kanskje det er på tre vi møtes. Hei folkens, i dag. I dag så er det da, det er 27. juli, klokka er 11.41. Jeg stod opp egentlig for to timer siden, har ordnet meg og sånt. Jeg har fått en make-up-pakke. Nå ser jeg ikke målet i kamera, det er egentlig bra, for jeg skal filme en video, fordi jeg skal teste nye produkter i denne, ikke denne videoen her, men egen video. Jeg skal teste litt sånn make-up, make-up, Too Faced, NYX. Er det andre produkter? Det er noe sånt, så da åpner vi det. I det siste så har jeg leveret min kan bli sånn lengre en uke på meg. For egentlig så er det sånn 2-3 dager. Så det er litt unboxing. Jeg husker liksom ikke hva jeg bestilte, fordi det er så lenge siden. Så fikk jeg bare en liten sånn takkekort. Tusen takk for bestilling. Det liker jeg veldig godt om jeg kommer inn på start da. Sikkert et halvt år. Jeg bestilte to øyemasker. Make Mecca selvfølgelig sine. Holy Guacamole Amaz. Jeg kjøpte to. På grunn av de kostet 10 kroner hver. Så da kjøpte jeg to. Da ble det som 20. Så det, veldig, det synes jeg er veldig billig. Og jeg har aldri testet ut egentlig. Jeg har aldri testet ut Make Mecca sine masker. Og ikke testet hvertfall øyemasker, så de gleder meg til å teste ut. Så kjøpte jeg meg en ny Make Magazine leppeskrubb som heter Sugar Treat, fordi jeg tror jeg glemte min i Polen i leilighetene, så tenkte jeg, ja, da får jeg ha en her. Så da får jeg komme en i pakken, tror jeg. Så ja. Den her blir leppefilmen jeg elsker, for det er litt mye stikk, og det er lett å ta med i veska. Ja, for min er egentlig hvit, men er rosa. Og det lukter sånn, så det ser leppe, men det er liksom, men det er faktisk skrubb. Den har jeg testet ut, så den vet jeg hvordan den fungerer. Så kjøpte meg en ny beautyblender, for det er alltid greit å kjøpe ny beautyblender, og den var på salg. Så sagt dere, kjøpte jeg meg min blender. Jeg liker veldig godt beautyblender til Make Mecca veldig, veldig godt. Jeg tester veldig mye forskjellig, de fra noen er helt greie, men jeg liker best egentlig beautyblender.
blenderen til, ja, og jeg har den her også en lik, sånn marmorgreie, men da i oransje, men nå har jeg den i blå, det var på salg for. Jo, beautyblenderen kostet 30 kroner, 30 kroner for en, er ikke så, det er billig, det er billig, og forresten, den her kostet, altså 30 kroner, så de fleste kostet på 30, men det var en ting jeg kjøpte som ikke var på salg. Ikke var på Happy Hour, tror jeg. Og så kan vi begynne neste ting. Det er Make Mecca sin Daily, den Daily Silk. Fordi jeg har den Daily Silk kollisjonen som det kom ut for liksom, i høst. Det er den second skin greia. Jeg har foundation. I starten av sommeren så testet jeg ut jo, denne her saken her. Saken? Det er liksom... Men ikke mer sånn da, den Delicious-serien, Second Skin da, Foundation med algeekstrakt og vitamin E. Så nå har jeg liksom på en måte det, fordi, ja, concealeren koster jo 30 kroner, og 30 kroner koster jeg veldig lite, synes jeg. Dette er da Second Skin Concealer med hyaluronasid og vitamin E, og hyaluronasid som er liksom fotosivende og sånt. Jeg har fargen Shell, jeg tror samme farge, også Shell, sånn dere vet det. Og det har liksom en sånn tupp her, som... Ja, men ja, jeg får bare teste ut den konsideren, for jeg skal lage egen video på det. Så den konsideren her gleder meg å teste ut. Jeg liker veldig godt foundations. Foundation dems. Det har jeg ikke laget video på det, egentlig. Men det kan snakke. Så jeg har liksom egen foundation til den serien, eller kollisjon og foundation. Men jeg... De gav ut også, jeg tror de gav et pudder. Pudder, eller, og så ja, nei, kanskje ikke pudder, men jeg ga ut hvertfall en kost til å ta på for det, så. Og så kjøpte jeg meg en gammel favoritt, og det er Makey Makey sin Strawberry Milkshake. Jeg har den, men jeg er livredd og godt om for den, for det er den beste glødende primeren, som jeg vil si. Dette er, ja, det er sånn glow primer, en highlighter, men jeg bruker mer som glød primer. På sommeren så har den vært min favoritt, så den her ser, den der er så god. Den er liten, men den holder lenge, og den er veldig drøy i bruk. Så, siste produktet, det er faktisk et nytt hudløyprodukt fra Makey Makey som jeg har ut for 2 uker siden, eller noe sånt. Ikke alt for lenge siden, tror jeg. Og det er faktisk en solkrem. Jeg har tenkt at når de gjør ut en solkrem på Makey Makey, så ble jeg så glad, fordi endelig har de solkrem. Og det er Makey Makey sin face... Nei, hva heter den? High Protection Sun Cream. Det er vegansk produkt, står det. Ja, og dette er litt med da vitamin E, pannetonor, shea butter, aloe vera ekstra. Det er med UVA, UVB, UVB high. Det er altså dermadol testet, så... Ja, jeg kan teste hvordan den er, solkremmen. Etter jeg har brukt Holicaholic Sensi solkrem, så skal jeg prøve å bruke den. Det er forresten 30 ml, så perfekt på reise. Det lukter veldig, veldig godt. Jeg synes i tuben så står det veldig sjukt, men når du tar på solkremmen på huden sin, så blir det så veldig lett. Og den trekker seg veldig godt inn, så jeg tror jeg vil like den her, faktisk. Men jeg ser jo selvfølgelig testen ut, og kanskje, men sannsynligvis så står jeg... Så kan man en blogg eller noe sånt, men jeg kjøpte litt masse solkrem, men denne solkremmen, den gleder jeg meg til å teste ut. Jeg visste, de fikk ha det testpris forrige uke, da tenkte jeg, vet du hva, da kjøper vi den, og da får vi se hvordan jeg liker den eller ikke. Til den på hånda, det lukter godt. Å ja, det er egentlig det. Så det var egentlig det hålen. Nå ser jeg at jeg må lade kamera. Siden jeg må lade kamera først, da filme litt innhold i dag. Jeg skal filme noen hauls fra porn, og så må jeg filme en liten... Nå skal jeg teste noen produkter dem, så jeg skal teste concealer til min Makey Makey. Og da tenkte jeg ikke å snakke om det foundation også, fordi jeg skulle lage en video på det, men vet du hva, jeg testet den ikke ut i egen video. Planen var egentlig... Det, men jeg gjorde ikke det. Jeg gjorde ikke det. Så da blir jeg en liten test. Så vi får ta det testet ut, så ja. Vi får se, kanskje jeg vil lage i dag, kanskje jeg vil lage i morgen. Jeg skulle som sagt en venninne, men det bestemmer vi at vi droppet. For jeg ble liksom litt dårlig, synes jeg.
Men som sagt, så i morgen så skal jeg til sykehuset. At det er som en voks. Nå så har jeg ladet litt det kameraet her, som det er sagt. Jeg kan vise det. Nei, jeg kan ikke vise det her, for det er rotet der, og jeg vil ikke vise rotet mitt da. Men snart så skal jeg teste ut nye sminkeprodukter. Jeg må lukke vinduet der. Det blir kaldt på noen, da må jeg lukke vinduet. Men jeg tenkte at jeg skal spise litt, og så se litt på YouTube, tenkte jeg. Ja. Spille litt om YouTube, og så sminke meg litt, og teste den nye concealeren, og teste noen andre produkter. Jeg glemte å spille inn, og jeg skulle teste produkter fra Sephora, Rossmann, og dere skjønner. Så jeg lager meg litt igjen. Så jeg ser litt på YouTube, spise litt, og etter det skal jeg være på do. Så ser jeg litt på YouTube. Nå, folkens, så har jeg faktisk filmet. Jeg har på ringelsen, for jeg måtte filme med ringelsen på for å bedre litt lys. Men jeg filmet i hvert fall en pornhaul del 1 og del 2. Innså det filmet del 2, så måtte jeg tilslåte kamera, så måtte jeg spesielt en time. Og det etter det, eller mens jeg la et halvlade, så spiste jeg litt taco-rester og sånt, og så litt på YouTube. Men nå så må jeg egentlig rydde først, liksom rydde produkter, og så skal jeg filme Science av plaggene. For det har jeg lyst til å bli ferdig med. Jeg orker ikke lage Science i dag. Vet ikke det, jeg orker liksom ikke lage Science i dag, jeg er så sliten. Og jeg burde ikke dusje snart. Eller egentlig nå. Så jeg tror jeg først, før jeg går inn og dusjer, så må jeg rydde her litt, for det ser ikke ut etter jeg filmet det. Jeg vet ikke om dere vil se det, men jeg tror jeg gjør det. Se hvor rotet det er. Altså, skit her. Sånn er det når du skal filme en hål. Ja, så tenkte jeg kanskje jeg filmer litt sånn noen TikToks etter jeg rydder her. Jeg vurderer det, altså. Det ble faktisk... Men jeg tror ikke jeg vlogger mer i dag. Jeg tror jeg skal filme kanskje litt i morgen på morgenen igjen. Men jeg vet litt om jeg skal ha med et kamera. Du tror jeg vet. Jeg som kjenner meg rett. Jeg kommer ikke til å vlogge noen skit i Oslo morgen. Fordi jeg skal være litt med folk i morgen i Oslo. Og da tenkte jeg nyte det. Så ja. Snakkes. Hei. I dag er det da neste dag når jeg gjør min hyperrutine. I dag, som sagt, så er det 7. juli. Klokka er 10.15. Jeg vil bare si med dere nå er at jeg skal avslutte denne vloggen her, så jeg kan starte en ny vlogg. Jeg sitter i Oslo, så jeg skal starte vloggen litt i Oslo, men ikke så sykt mye, men litt. Da blir det litt i videoen. Ta stort tommel opp, abonner, se før på kanalen, og da snakker vi med sannsynlig om få, sånn slik kanskje om få dager. Så ja, ha det.